Vi er veldig glad for at du ser på nå, at du leter etter noe. Du har en lengsel etter noe. Og det huset som vi står i her sånn, det er et gammel, gammel bedehus. Og det bedehuset, når ble det bygd? Gunn, jeg kom hit, Mikken her. Ja, de begynte vel i 1930 med det, men det var ferdig i 1940 som de tok det i bruk. Så dette kom rett ut av hungersnøden i Norge, ja. Og ble skapt opp gjennom den tiden hvor ikke det var nesten penger? Det var fælt lite penger, ettersom jeg forstod at alt var bygd på dugnad. Ja. Og det... Ja. Og så får du høre at forsamlingen, at det var så få i forsamlingen, her også. Ja, Ubrit og jeg, vi reiste forbi, vi skulle til Fenstad, ja. På pinsemøtet der. Ja. Og så reiste vi til Barsat. Og så plutselig hadde jeg hadde reist forbi mange ganger, men jeg hadde aldri lagt merke til tabernaklet. Nei. Jeg for forbi, da vi reiste nedover, og så sier jeg til Ubrit, nei, et bedehus der. Mm-hmm. Ja, så det har blitt sikkert pinsevennmøte, eller pinsevenn bedehus. For det at det sto tabernaklet da, så trodde hun det. Og vi restet hjem, og jeg fikk ikke fred. Så jeg restet tilbake på samme kvelden. Og da vi restet forbi opp, eller forbi her da, så så vi jo ingen. Men da jeg kom ned over her, så trapp jeg på naboen. Han Thor Vestli. Og så spør jeg på, hvem er det som er dette bedehuset her? Er det i bruk? Og ja, det var bruk her, sen. Men da var det Glomdalen Kristens Kameratklubb som var her. Så nå sitter vi med lokalet. Nå har vi pinsestemmen her. Og jeg er veldig glad for det at dere tok over. Og
For i dag blir det jo mange flere menigheter nedlagt. Mange hus blir satt bort. Så hjertelig takk for dere gjorde det. Derfor kan vi jo stå her i dag. Dette er jo bygd opp på det at folk har trodd. Og de trengte et hus. Ja. Og hvis dette er sett opp på grunn i Guds tro, så skal ikke dette selges til private som kanskje skal ha et festlokal eller noe sånt. Det er ikke dette her bygd for. Nei, jeg er helt det. Vi er enige vi. Så vi tror på det at det vi begynner på skal Gud fullføre. Takk skal du ha så langt. Morgen, når Guds frelste skare løftes mot sky. Gud i evigheten skal bevare din stad ny. For vi reiser hjem til Jesus. Vi reiser hjem. Kun en liten stund er nede på denne jord, men snart vil Jesus oss til himlen lede, hvor han selv bor. Så vi reiser hjem til Jesus. Vi reiser hjem. Kjenner vi den tunge byrde som den verden gir. Men når vi møter sjelens gode hyrde, han oss befri. Så vi reiser hjem til Jesus. Vi reiser hjem. Britt, du og Gunnar kjøpte dette huset her. Ja. Og nå danser du med hæla i taket her omtrent. Ja. Men det har jeg gjort lenge. Det kom over meg. Det har vært døpt i den hellige ånd. Åh? Ja, for ellers så har jeg jo ikke, jeg er tonedøv, og jeg er ikke noe særlig, jeg skulle ikke alle gymtimer jeg kunne. Så jeg ikke noe særlig. Men når den hellige ånden kom over meg, så forløser den noe i livet mitt. Og da jeg skulle ha danset mange flere ganger enn egentlig jeg har gjort, for jeg jo litt treg. Er det så at det en atmosfære som liksom kommer da? Ja. Du kjenner den atmosfæren? Ja, det kommer en atmosfære, og jeg tror at når vi da danser i den atmosfæren, så vi med på å forløse noe ja. I den hellige ånden. På samme måte som de som synger for å løse noen, og de synger, så tror jeg at danserne, for det står jo i Gamle Testamentet at det var ikke bare sangere, det var også dansere. Og det har vi glemt. Ja. Ja. Så fremtiden her på huset, det blir ikke bare, bare folk står og synger lovsang? Nei. Det blir dans. Det håper jeg, men det er kanskje litt fram. ja, men det fantastisk men å se at folk lever. Ja. Men du ser, Greta har fått akkurat det samme som meg, sant? Ja. Ja. Og han her låg
var med I dag, så vi kanskje vi blir en dansegruppe etter hvert. Ja. Knallbro. I love it. Kom hit. Greta. Greta, kom hit. Jeg synes det her går over alle grenser. At du... Jeg trodde ikke det om deg, liksom. Du som var den... Den kvinna som var så utrolig stiv og enkel. Jeg? Det litt stiv. Jeg så mjuk, så. Du så mjuk? Neida. Men jeg, Britt, jeg vil danse mye, vi. Ja, vi gjør det. Og det det behagelig danse for herren. Så... Jeg slår du da noen gang på hæla, liksom? Ja, men det kan du ikke gjøre, så noen ser det. Da går vi på kjøkkenet. Ja. Ja, men det var jo herlig at dere kunne hive dere bakpå her, og det var jo bare rett I gang. Mm. Ja, nei, men det var veldig ordentlig. Du har ikke vært kristen så lenge. Jeg vet at mannen din pleier å si at dere satt på gjerdet. Ja, vi satt på gjerdet veldig lenge, og var på hver vår side hvert. Vårt bein sånn, så vi nesten forskrev oss til slutt. Og så var det noen som satt på strømmen? Ja, så var det noen som satt på strømmen, og da gikk vi, takk Jesus, over på rett side. Dere gikk over på rett side? Ja, vi gikk til Jesus. Men jeg synes dere ser så glad ut, hvorfor det? Man må være glad at han har funnet Jesus. Det det fineste som kan skje med et menneske, så det å få lov å følge Jesus. Da du trygg og god, og alt bare herlighet og glede. Finn Jesus så fort dere kan, alle sammen som ikke har gjort det. Amen. Og da blir det dans attåt. Da blir det dans attåt, ja. du også kjenner den atmosfæren som kommer når vi synger? Ja, da, det blir sånn, med takt og sånn, så kjenner jeg liksom at, og jeg ser liksom, jeg synes jeg ser engla danser. Ja. Ja, men det står at det fest I himmelen og hver synder som omvender seg. Ja, det står det. Så det, da må vi sette og få omvende dere alle som ikke omvendt, for da blir det stor fest I himmelen. Også noe her. Ja, og her skal det bli veldig stor fest. Og da kommer Britt og Gunnar til å... Britt og Gunnar kommer til å danse opp på de der, det der, de sikker på. Du tror det, ja. Det nok bare halvparten som kommer til å gjøre det. Du, jeg skulle ha med meg Gunnar og danse en gang, men han var for tung altså å dra på. Han var det? Ja. Enten så tråkket han ikke riktig. Jeg fikk henne til å oppta stolen. Var det sånn? Han nekte plent, men nå var han flink til å synge da. Ja, jeg danser. Enda du synger. Ja, det var liksom... Men er det brøllopp eller hva som helst sånn, og noen spiller opp med den, så har jeg vært ganske tidlig ut på gulvet. Ja, men det koselig det. Ja, skal le på kroppen. En liten sving i ny og ned. Det ikke skadelig, og ingen synd. Og er det ikke trim, da? Jo, hvis det trim. Ja. Men du, når du kjente at strømmen kom på, hvem sier ramlet mannen din på? Du, jeg tror han ramlet på samme siden som jeg gjorde, for vi fant av hverandre igjen der. Natten bryter inn I denne sena timme, då vi finner skall att dagen snart är slut. Mörkret tätnar, skogor skimmer, världen den är full av bekymmer, men vi vet att snart så är han här. Jesus kommer snart, det är uppenbart, han vi väntar på skingrar mörkret då. Jesus kommer snart med en väldig fart, han rycker alla sina upp I skyn.
Jesus dog på korset för dig. Tro på honom och Gud frälser dig och du blir med när han hämtar oss. Jesus kommer snart. Vi är uppenbart. Han vi väntar på. Skingrar mörker då. Jesus kommer snart. Han rycker alla sina upp i skyn. Ska du bli med en dag? Säg jag nu allting klar. Herre vill att du ska redo gå. Jesus kommer snart. Det är uppenbart. Han vi väntar på. Skingrar mörker då. Jesus kommer snart med en väldig fart. Han rycker alla sina hopp i skyn. Ja. Han rycker alla sina hopp i skyn. Ja. Han rycker alla sina hopp i skyn. Ja, vi har hørt at Bibelen den stadfester. Den stadfester hva som skal skje, ikke bare i siste dager, fra børjene faktisk. Og det derfor vi har fått Bibelen, for det at det her står det, skrevet. Og denne Bibelen her, jeg elsker den egentlig, for det så mye som med rød tekst. Og det hver ting som Jesus sier. Og vi vet at Jesus satte noen til apostler, noen til lærere, noen til altså noen til profeter, apostler, profeter, evangelister og pastorer og fem gaver som skulle være til hjelp til de troende for å lære dem å komme inn i den fullkomne tjenestegjerning. Så jeg mener jo det at jeg en av disse gavene som reiser rundt og som fyrer opp litt under de kristne og gir dem noen leksjoner av og til som hjelper dem å komme videre. Vi leste, eller jeg var inne på om en stjerne som skulle ramle ned. Du vet, det her er ekstremværet som vi har pratet om, og som hele tiden går på Dagsrevyen. Mer eller mindre hver kveld. Så handler dette om vær som ikke er menneskegjort. Det handler om disse tingene som står her i Bibelen. Og det står om så mange ting, blant annet den stjerna som skal ramle ned. Den første basunen, den andre basunen, den tredje basunen, fjerde basunen og femte basunen. Det er mange ulike basuner som roper ut hva som skal skje. Og under hver basun. Og du vet at basun, det var jo noe som de blåste i for å varne folket, for å si fra. Nå kommer det til å skje. Og det kommer til å skje. Sånn var det i de gamle testamentlige tida, og sånn er det også nå. Vi er så heldige at vi har fått boka. Og det står om vredeskåler, og det står om litt av hvert. Den ene stjerne, for eksempel, som det står her i tredje basunen, det var en stor stjerne som falt ned fra himmelen, brennende som en fakkel, og den falt på en tredjedel av elvene og vannkildene. Navnet på stjernen var Malurt. En tredjedel av vannet ble malurt, og mange mennesker døde av vannet, for det var gjort bittert, altså forgiftet.
Og så ser vi også noe som også har blitt nevnt tidligere. Og den tredje, så blåste det, den fjerde engelen, han blåste i den basun. Og en tredjedel av solen som ble rammet, en tredjedel av månen og en tredjedel av stjernene, for at en tredjedel skal bli formørket, slik at en tredjedel av dagen skulle miste sitt lys, og natten likså. Altså, det er så mange ting som skjer, og den første engelen som, for eksempel den første basun, da kom det haggel, store haggel, og ild blandet med blod, og det ble kastet ned på jorden, og en tredjedel av trærne ble opprent, og alt grønt gress ble opprent. Så blåste den andre engelen, for eksempel, da var det noe som lignet et stort fjell, som brant med ild, som ble kastet i havet, og en tredjedel av havet ble som til blod, og en tredjedel av levende skapning i havet døde, og en tredjedel av skipene ble ødelagt. Vi kan lese Johannes' åpenbaring om alle katastrofer som skal treffe verden. Noen katastrofer har skjedd, noe har ikke skjedd. Og som også ble nevnt, hagl så store som 40-50 kilo har allerede falt ned på jorden og skadet og drept mennesker, gjort biler flate, blant annet i Kina. Vi har sett katastrofe ved for eksempel hundrevis av fevler. Jeg kom kjørende inn i Falköping i Sverige. Plutselig så ligger det strødd med svarte fevler. Over et lite område så var det 120 fevler, eller hva det var, som lå bare strødd. Det er over hele verden konstatert tusenvis, millioner av fisk plutselig strømmer mot land. Og de ligger der oppblåste, og mange av disse fiskene hadde ikke øyer engang, for de var blåst ut. Tusenvis på tusenvis av ulike hendelser har skjedd de siste årene. Og vitenskapen, de klør seg i huet, og de klør seg på beina, de klør seg under beina. De vet ikke hva de skal finne og si om disse sakene. Alle har de en eller annen forklaring. Men jeg tror at denne Bibelen, den snakker om naturkatastrofer, og ikke bare det. Jeg tror det ligger noe bak som gir oss et varsel om at endetiden er her. Vi nærmer oss sluttfasen. Det var ikke dårlig sagt. Vi nærmer oss den tiden hvor verden skal rystes. Himmellegemene. Allerede nå så vet vi at det mere de forsker nå, det mere finner de i denne melkeveien. Vi får varsler om at vi må være forberedt på å få sol, storm, eller hva det heter for noe. Det var altså en storm som gjør at det blir omtrent som sandstorm oppi der. Og dette er jo også filmet inn. Pluss, ikke bare det, men det er så mange ting vi ikke kan råde over i dag. Du kan kjøre togstrekningen opp og ned til Otta, så ser du hvor folk kjemper for å holde toget på skinnene på grunn av flom. Ja, vi har ikke hatt sånn flom siden på 100 år. Ja, men kjære deg, når vi først begynner å få det da. Hva da? Ja, det er hundrevis av år. Og nå er det jo midt på vinteren, så blir det skaubrann. Og det blir grassbrann i Trøndelag, hvor det alltid vanligvis er snø. Ja, men det har ingenting med Bibelen å gjøre.
Nei. Det har med det som skjer rundt oss å gjøre. Bibelen har sagt, i de siste dager så blir det sånne forandringer, og vi skal se det på himmelen. Himmelens tegn. Og det er det der. Himmelens tegn. Alt vi ser rundt oss, alt er fortalt i denne boka. Men det må noen ganger andre til enn de som sitter på Dagsrevyen, for de leser ikke boka. Og så skal vi lese hva som... Det har blitt så populært nå, vet du, med dette med merke. Og for at det økonomiske... Det økonomiske skal... At ikke folk skal kunne stjæle. At ikke folk skal kunne ta oss og robbe hverandre. Så er det også en av disse tingene som er å få kontroll over. Og da står det litt om det som Lena var inne på i programmet om antikrist. Når han skulle komme. Hvorfor jeg sa det var så populært med det, så står det faktisk at denne antikrist, han skulle, skal vi se, Johannes åpenbaring, kapittel 13, så står det. Han utfører store tegn, slik han til og med får ild til å falle fra himmelen og ned på jorden i menneskers påsyn. Han forfører den som bor på jorda ved de tegn som blir gitt å gjøre foran dyret, og sier til dem som bor på jorden at de skal lage et bilde for det dyret som ble såret med sverdet og overlevde. Han ble gitt makt til å gi ånde til dyrets merke, slik at dyrets bilde skulle snakke, og gjøre det slik at alle de som ikke ville tilbe dyrets bilde ble drept. Han gjør slik at alle, både små og store, rike og fattige, frie slaver, tar imot et merke på høyre hånd eller i sin panne, og gjør slik at ingen kan kjøpe eller selge uten dette merket, eller dyrets navn, eller tallet for hans navn. Her er visdommen, la den som har forstand regne ut dyrets tall, for det er et menneskes tall, hans navn er 666. Og det merket, det har vi hørt om i så mange år som Bibelen har vært. Altså det vanlige, det som mennesker ser på her når de snakker om dyrets merke, eller det at ikke du kan kjøpe eller selge, det er at et spesielt merke som blir satt på din arm, i panna eller her. Og det første som er, holdt på å si, i dag inn, det er å få et chip inn på håndbaken din, så du slipper å bruke bankkort, for det begynte med det pengeløse systemet. Det er jo det som om vi gjør å få inn i verden et pengeløst system. Så det er mye lettere å håndtere. Og det begynte med disse plastikkorta. Ikke sant? Og så går vi videre. Og nå er det liksom prøvekjørt det med chip innunder huden. Og det er flere plasser i verden som dette har vært prøvekjørt. Og mange har allerede tatt merke. Så vi skal være klare at disse tingene som skjer, det er allerede i bruk. Så antikrist, han, det er ikke lenge før han kan komme med sitt budskap. Og han skal begynne å opptre da
Han skal be ild falle fra himlen. Han skal be folk å tilbe djevelen. Han skal be folk å tilbe dette dyret. Det kan godt hende han kommer som en konge. I don't know. Men en ting vet jeg, han kommer inn i en situasjon og overbevise hele verden om at han er den som redder menneskeheten. Og han vil ta kontrollen, sørge for at det blir kontroll. Og så står det at de skal kjempe mot de kristne, mot de religiøse, og han skal seire. Derfor så er det mange teologer som sier han blir ikke her. De kristne blir ikke her hele den perioden. Så for dette her vil komme inn under den store trengsel. Men I don't know. Jeg sier bare dette kommer til å skje. Så får du avgjøre. Derfor så sa Jesus, dere må være våkne. Og nå skal jeg ta oss og lese det som skjer med dem som tar imot dette bildet, tar imot dette merket, dyrets merke. Og da står det, i vers 9, kapittel 14, så står det, det fulgte en tredje engel etter dem og sa med høy røst, hvis noen tilber dyret og hans bilde, og tar imot hans merke på pannen eller på hånden, da skal han selv drikke av Guds vredesvin og bli, som blir utøst ublandet i hans vredes beger, og han skal pines med ild og svovel foran de hellige englene og foran lammet. Og røyken av deres piner skal stige opp i all evighet. Det er ingen hvile, hverken dag eller natt, de som tilber dyret og hans bilde. Og hver den som tar imot hans navns merke. Og her er de helliges tålmodighet. Her er de som holder fast på Guds bud og troen på Jesus. Så hørte jeg en røst fra himmelen som sa, skriv. Det sa han til Johannes. Salig er de døde som dør i Herren fra nå av. Ja, sier ånden, slik at de får hvile fra sitt strev og deres gjerninger følger med dem. Altså, her sånn så står det faktisk at den som tar dette merket, han går fortapt. Og sånn er det. Står det her. Men det er mange mennesker som kommer til å bli frelst, som kommer til å gå martyrdøden. Altså når du ikke får handle noe uten merke, eller, og du ikke vil tilbe denne monsterfiguren, eller antikrist, du vil ikke tilbe han. Du nekter å tilbe dyret, og tilbe og ta dette merket, så går du martyrdøden, for du får ikke tak i mat, du får ikke tak i disse tingene. Ok, men da blir du redda, du kommer inn som halleluja, du vil komme til himmelen. Og det står at den skaren er så stor at du kan ikke telle dem som kommer med i den store trengselen når dette skjer. Men ok, vi skal tilbake til, og her står at vers 6, kapittel 14, så står det igjen. Han hadde, det var en annen engel som fløy midt på himmelen. Han hadde det evige evangeliet å forkynne for den som bor på jorden, for hvert folkeslag, stamme, tungemål og røst. Og han sa, frykt Gud, gi ham ære, for timen for hans dom er kommet. Tilbe ham som gjorde himmelen og jorden, hav og vannets kilde. Og en annen engel fulgte etter og sa, falt, falt av Babylon, den store byen, fordi hun har fått alle folkeslag til å drikke av sin utyks vredesvin. Her står det altså, den ene engel, han ropte det evige evangelium. Og vet du hva jeg tror den engel er? Det er denne satelliten du ser ned fra nå, hvor du får sendinger ifra. Jeg tror at disse kristne satellittene kommer til å rope ut inn til siste time. Det vil være det som
vil varsle deg. Det denne TV-en som står på, den kristne TV-en, den vil komme med varningsrop hele tiden, akkurat som jeg kommer nå. Og da vil jeg avslutte med å si, søk Jesus mens han å finne. Og det står at han skal gi oss visdom under forfølgelser. Han skal gi oss visdom om du blir satt, som han sier til sine disipler, om du blir satt til veggen foran myndighetene, så skal han gi deg ord og tale. Jeg tror at om du søker Herren av hele ditt hjerte, så vil han gi deg det du behøver. Ikke alle mennesker slipper unna. Mange mennesker blir torturert for Jesus skyld i dag. Men glem ikke, de går rett hjem til himmelen. Men nå når vi har denne friheten her i Europa, denne friheten her, det beste tiden av livet ditt nå, ta imot Jesus. Følg han. Samme hva enn som skjer. Og for all del, når du hører om dette merket, dette chipet, i stedet for plastkort, så kan du få det her eller her. Ta det aldri. Ta det aldri. Fordi det en del av det med dyrets bilde og det hele. Tar vi først, kommer vi inn under det, så må du bøye dine kne og tilbe Satan. Og det ikke det du vil. Du vil tilbe bare en. Det Gud i himmelen. Han skal ære, for han har skapt oss. Så alt det du ser rundt deg av naturkatastrofer og alt mulig, og som de sier, det på grunn av varmen. Ja, ok. Er det på grunn av varmen, så hvem det som har varmet opp? Jo, det menneskene. Nei, det ikke menneskegjort. Alt det du ser, det forut. I så fall så det forutsagt. Alt som skal skje, det forutsagt. Det må da være bedre å vite du frelst. Og det har fått erfart, og det sant. Ja. Det må da være bedre å vite du frelst. Når du vet at Jesus kan komme når som helst. Du vet ikke vi alle hva kristen kan bety. Men tenk så mange som tror det kun delen din. Ja, ja, du kan kalle meg en dåre. Ja, hyggler om du vil. Men jeg vil heller synge og hans ord lytte til, enn å være med i verden og på en som verden gir. For det som verden tilbyr, ja, kan han sette sjelen fri. Så det må da være bedre å vite du frelst. Når du vet at Jesus kan komme når som helst. Vi vet ikke vi alle hva kristen kan bety. Men tenk det finnes så mange som tror det kun delen tid. Og ordet det kraftig. Har levende blitt så vel. Det trenger helt igjennom og kløver ånd og sjel. Jesus han ordet som ble hengt på korsets tre. Han døde led og ble lagt i grav, men i bare dagen tre. Så det må da være bedre av dit du frelst. Når du vet at Jesus kan komme når som helst. Vi vet egentlig alle hva kristen kan bety. Men tenk det finnes så mange som tror det kun eventyr. Du som går i verden, sett en ring om hans navn. Her på denne jorden, midt iblant oss Jesus her. Så åpner du ditt hjerte, ønsker du å komme inn. Da kan du
sjel og sinn. Så det må være bedre. Ja, vite du frelst. Når du vet at Jesus kan komme når som helst. Kristendom betyr. Men tenk, det finnes så mange som tror det kun er en evig tid. Og vi tar refrenget en gang til. Og da skal du synge overstemma. Jeg ønsker hele mitt liv. Kom igjen nå. Det må da være bedre å vite du frelst. Når du vet at Jesus kan komme når som helst. Vi vet egentlig alle hva kristendom betyr. Tenk, det finnes så mange som tror det kun er det eventyr. Og det sant. Og da, hva vil du si til den som ser på deg nå? Nå har jeg synget en sang. Det må da være bedre å vite du frelst. Og dette her, det har jeg fått ære. Dette har jeg fått ærfart på kroppen. Og i livet mitt. Det, ja. Du kan ønske deg gull og grønne skoger. Og du kan ønske å bli lottomillionær. Jeg har i hvert fall vunnet i tipping da, men uten at jeg har blitt millionær for det. Men allikevel, den beste gevinsten jeg har fått, det var når jeg tok imot Jesus Kristus. Ja. Ja. Du får hjelpe dem da. Skal vi? Vi må jo be med dem du da. Ja. Da får du be først, så får jeg be etterpå deg. Ja, for, ja, det, ja, ja. Nå har du ventet for lenge nå. Ja, jeg er så beskjeden, jeg vet du. Ja, og det er vel mange der som er også det. Ja, de er det stille, beskjeden og tilbakeholdende og store kontaktproblemer akkurat som meg. Men de tør da synge sangen likevel. Ja. Jeg kan ikke tenke meg verre enn å legge 10 kroner på deg, så går det av seg selv. Nei, det er sant. Nei. Men ingen som har bedt heller. Nei. Nei. Men nå skal vi be med dem. Ja, nå ber vi. For dere. Men du er jo knallbra da. Ja, jeg er det. I love you. Ja, takk i like måte. Jeg elsker deg jo. Men ja. Det er greit at du elsker meg. Men det er en som elsker meg mye, mye, mye mer. Hvorfor slår du meg? Ja? Jo, for at jeg skulle bare poengtere det. At jeg er glad i deg, kameraten min. Ja. Men det er en som elsker meg mer, og det er Jesus Kristus. Og han elsker ikke bare meg, men han elsker dere som er her. Det er jo mye folk der. Ja. Også dem som er i TV-en. Ja. Ja, innenfor kamera der. Ja. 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 Og nå skal vi bre frelsesbønn for dere. Så ber en Kåre først, og så ber jeg etterpå. Da ber vi i lag med dem. Er det det du gjør? Ja, og da kan dere be i sammen med meg. Ja. Ja, det synes jeg var en veldig god invitasjon. Ja, da skjer det noe. Det er det beste du har fått. Ja. Ja. Så ber vi. Ja. Kjære far. Kjære far. Og nå er du med der du sitter hjemme, altså. Ja. Nå er du ordentlig med. Kjære far. Kjære far. Takk fordi du sendte Jesus. Takk fordi du sendte Jesus. Og nå vil jeg få en ny tid. Og nå vil jeg få en ny tid. Fordi jeg vil ha hele deg, Jesus. For jeg vil ha hele deg, Jesus. Jeg vil være klar for himmelen. Jeg vil være klar for himmelen. Ikke antikrist. Ikke antikrist. Jeg vil være klar for himmelen. Jeg vil være klar for himmelen. Og alt det som kommer til å skje på jorda, så vil jeg være i din redningsplan. Og i forhold til det som skjer på jorda, så vil det være din redningsplan. Ja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Fordi du døde for meg. For at du døde for meg. Og jeg ber om nåde for mitt liv. Jeg ber om nåde for mitt liv. Jeg ber om tilgivelse for livet mitt. Jeg ber om tilgivelse for livet mitt. Og fra i dag så vil jeg følge deg, Jesus. Og fra i dag så vil jeg følge deg, Jesus. Takk, Far i himmelen. Takk, Far i himmelen. At jeg kan bli et Guds barn nå. At jeg kan bli et Guds barn nå. I det jeg sier ja til Jesus. I det jeg sier ja til Jesus. Og jeg vil begynne å gå sammen med deg, Jesus. Og jeg vil begynne å gå sammen med deg, Jesus. Amen. Amen. Og da står det, alle dem som... Alle dem som tok imot ham, ga han rett til å bli Guds barn. Ja. Johannes, et eller annet. Bare. Johannes 1. Ja, det er en 12. Ja. Der har du det. Bingo. Ja, det var det vel ikke, men du sa vel bingo. Amen. Ja.
Så det var vel kanskje litt nærmere ammen, tror jeg. Bakgrunnen som narkoman og fengelsekund, åkte inn og ut i fengselet, va? Så, og så når jeg sluttet på evangeliesenter, da, så flyttet jeg til en stad på Vestlandet. Og, så min fru og jag, vi var ute och reiste lite, vittna och sjunga om Jesus, va? Men vi kände det att vi behövde dryga ut inkomsten. Och så tänkte jag, va, så här, hur i all världen ska jag få ett arbete? Jag är över 50 år och liksom har ingen arbetslivserfarenhet, va. Men så var det några som sa till mig, du kan ringa till kommunen, va. Det finns ett boende för schizofrena. Och där behöver de en sån stor, kraftig kille som dig, va. För det är ganska våldsamma fall där. Och så tänkte jag så här, okej, jag ska ringa upp dit, va. Men så tänkte jag i mig själv, va? Vad i all världen ska jag säga? Jag bad till Gud, va? Och så hör jag inom mig, som det har blivit sagt många gånger här, va? Att säg som det är. Och det är någonting med det där. Och bara vara uppriktig och inte skräda på någonting, utan bara säga som det är, va? Och jag ringde upp det här, den här arbetsgivaren då, va? Jaha, sa han. Och vad har du för bakgrund och vad har du jobbat med förr? Jo, jag har jobbat inom rusomsorgen. Det lät ju lite bra då, evangeliecenter. Ja, hur länge då? Ja, det är väl 3 år nu. Ja, vad gjorde du innan dess då? Ja, nej, då var jag rusmissbrukare. Va? Var du rusmissbrukare? Jo, men så blev jag frälst, sa jag. Och så fick jag möta Jesus och så kom jag in på evangeliecenter. Och nu är allt bra. Ja, du får komma hit imorgon så får vi se. Och så gick jag dit då dagen efter. Och när jag kommer dit då så sitter han på kontoret, den här mannen. Så tittar han på mig. Ja, så du har jobbat på evangeliecenter du. Och innan dess var du rusmissbrukare. Det var ju inte bra, sa han. Nej, det var inte bra, sa jag. Men nu går det bra. Ja, nu går det väldigt bra, sa jag. Ja, det var bra. Då kan du börja imorgon. Men så säger han till mig så här att, men på den här arbetsplatsen så talar vi inte om Gud eller om Jesus, bara så, för det här är en offentlig arbetsplats, bara så att du förstår det, va. Och jag liksom, sen jag blev frälst, haft en brand i hjärtat och vittna om Jesus, va, och vill ju önska att människor ska bli frälst och allt detta då. Och så i alla fall så nej jag känner ju det, sa jag då. Men så fick jag jobba med en kille där, va. Och de sa till mig, han hör 7 stämmer kontinuerligt, va. Så pass upp, va. Och han var väldigt orolig, den här mannen då, va. Och han var helt där, va. Gud straffar mig inte. Och Gud straffar mig inte. Så jag sa till, och allt detta då, va. Så jag sa till han så här, du ska si. Jesus, du är min vän. Si det, va. Ska jag säga att Jesus är min vän? Ja, säg det, sa jag. Och så gjorde han det då, va. Jesus är min vän, Jesus är min vän, Jesus är min vän. Så det var härligt då. Och så går det några dagar där och så sitter jag ute på det här personalrummet då. Och där satt ju hela personalen och åt, spiste middag då. Och jag satt för mig själv i en soffa där. Och så helt plötsligt så står han ju där i dörröppningen. Sa, vad var det du sa jag skulle säga om Jesus? Och det var ju fantastiskt. Så fick jag ju säga det allihopa. Jag sa att du skulle säga att Jesus är din vän, va? Mm. Men det hände ingenting med det. Det blev bara väldigt bra egentligen. Det blev flera öppningar. Det kom till och med ner en kvinna där till mig och min kära hustru Irene som står där. Och ville höra om hur vi hade blivit fria då från rus och elände. Då fick vi säga det att ja, en dag så fick vi möta Jesus, va. Och det förvandlade hela våra liv, va. Amen. Idag kan jag börja om igen. Jag får lämna allt och börja om igen.
Ja, förlåt mig Gud. På nytt igen. Ja, låt ett under ske. Tänk idag kan jag börja om igen. Allt för länge nu jag gått min egen väg. Så blind och trotsig i mitt övermod. Gud, jag har lämnat dig. Jag har gått min egen väg. Jesus, hjälp mig du som har min längtan sin. Just idag så kan jag börja om igen. Jag får lämna allt och börja om igen. Jag förlåt mig Gud på nytt igen. Jag låt ett under ske. Tänk idag kan jag börja igen. Att leva utan dig Gud, det blir för svårt. Herre Jesus, du som ser den väg jag går. Men i din kärlek du ser min hjälplöshet. Lyssna till den bön jag till dig ber. Just idag får jag börja om igen. Jag lämnar allt och börjar om igen. Jag förlåt mig Gud. På nytt igen, jag låt ett under ske. Just idag så kan jag börja om igen. Just idag kan jag börja om igen. Jag lämnar allt och börjar om igen. Jag förlåt mig Gud, på nytt igen. Jag låt ett under ske. Idag kan jag börja om igen. Och nu ska vi be samman med dig, så du kommer tillbaka till Fadern igen. Ska vi göra det? Ja. Kan du säga till Lena, kära far. Kära far. Tack för det du sände Jesus. Tack för det du sände Jesus. Att jag kan börja på nytt igen nu. Att jag kan börja på nytt igen nu. Jag vill in i himlen. Jag vill in i himlen. Jag vill dit när jag är färdig här. Jag vill dit när jag är färdig här. Herre, du har också en plan för detta liv. Du har en plan för detta liv också, Herre. Jag vill in i det. Jag vill in i det. Jag vill in i de gåvorna du gärna vill ge mig. In i de gåvorna du gärna vill ge mig. För jag vet du har några starka saker för mig. För jag vet du har några starka saker för mig. Tack far i himlen. Tack far i himlen. Att jag kan kallas ett Guds barn nu. Att jag kan kallas ett Guds barn nu. För jag har sagt ja till Jesus. För det jag har sagt ja till Jesus. Och jag ber om tillgivelse för det gärna jag har gjort nu. Och jag ber om tillgivelse för det gärna jag har gjort nu. Men nu vill jag tillbaka igen. Nu vill jag tillbaka igen. I Jesu namn. I Jesu namn. Jag vill omvända mig. Jag vill omvända mig. Amen. Amen.